shall now look at a device called a hyperspace wave pattern receiver. This is a device that can receive waves from the hyperspace and demodulate it and show it as a picture on a TV screen. A device transmits the frame for our video system into a crystal which convert it to energy plane at 3 signals. These signals travel very fast and can connect to other crystal computers and technology in spacecraft and space people civilizations. Then them can send a TV picture with this frame back. We will now see on the circuitry how the machine is constructed. It is called a hyperspace wave pattern receiver. It receives pattern from high energy waves who travel faster than the speed of light on higher energy planes. You have a central crystal who is channeling a crystal. This crystal is equipped with a certain intelligence. You also have a compensating crystal. The circuit oscillates and this oscillation is picked up by the crystal. To the crystal there are two wires who give the crystal horizontal synchronization and vertical synchronization according to our television system. The signals from the higher energy plane also arrives in the crystal by another dimension. The crystal itself can inflect the oscillation by ITM via energy plane 2, so the video signal is a relief copy of the modulated high energy waves on energy plane 3. In this way you can receive pictures from other planets thousands of light years away in microseconds. The oscillation goes to a video transformer who goes to the video recorder. You have also an antenna who detects personal vibration by the person's aura characteristic, who also can be taken into the crystal. Here is the picture from the geometric setup for the system. You have a crystal pyramid on top of the machine who stands above the channeling crystal inside the machine. It's this crystal who processes the signals. The main crystal is surrounded by several help crystals. Some of them must be sugulite. The entire crystal system is placed on a spiral-winded transformer coil. This coil is the electromagnetic circuit who the pictures come from. Here you have a video of the actual machine. In the middle you have the main crystal who communicates with energy plane 3 and 2. This crystal is the actual receiver. In the back you have the compensating crystal placed over the amplifier circuit. The big crystal is surrounded by help crystals, which consist of specified minerals. These crystals amplify the channeling ability and filter away signals from the Earth astral plane, so the only signals from space are letting through. The crystal system is placed on a spiral-winded coil for high frequency. This coil has 4 turns of its actualized transformer. Back in the corner you have the video transformer, who galvanically separates the video system from the main circuitry. Below the double terminated crystal is an integrated circuit. This integrated circuit is the main oscillator circuit where the main coil is connected. This equipment is connected to a terminal with a microprocessor who generates the right vertical and horizontal synchronization signal according to our television system. These signals are sent into the
crystal and transmit it by energy plane 3 to the other end. The main crystal has very high quality. You can see some thin wires who are connected to the crystal. The synchronization signals for the TV system is supplied through these wires. By this means, the civilization at the other end knows how the video signal shall be transmitted back to us to become visible on our TV system. Here you have the control panel of the equipment. The buttons are symbolized with astrological symbols. This was channeled to do... the button in the middle is the main adjustment. It symbols the sun. To get the system work, you must adjust these controls right according to each other. Here is the synchronizing computer, who is a modified text telephone terminal. This generates the synchronization signal. Here is the equipment in readiness to receive signals. The picture from other planets will become visible on the television screen in the behind. The construction is mainly based on channeled information, so the placement of the crystal according to each other and the other component is channeled down. Some of the electronic is made through experimentating and by experience, but the high energy system and the coils and so on is channeled information from space people. Also the case in adjusting circuitry. We are now about to show you some pictures who are received by this equipment.
its wave pattern receiver. Are filmed by a video camera directed to another monitor where the picture was present. This because the frequency of the monitor could differ some from our television system. Getting it stable, it was done this way. Hope you have enjoyed the pictures. We will explain how the machine work in Norwegian. Vi menn. Det nummer 40 av Vi menn for 1999 finnes artikeln. Fire I blad så finnes dette bildet hvor jeg står med apparatet I hånden. I det seks står dette bildet og en artikkel. Her ble blant annet apparatet kalt en hyperromskontroll. Og det ble skrevet litt om hvordan det fungerer. Dette apparatet kan altså ta ned signaler fra hyperrommet. Og lagre dem som en datafil eller kan kjøres rett inn på dataskjermen. Signalene kommer fra boksen til dataskjermen via COM-porten. Det brukes av tre signaler, jord, transmittdata og receive-data I og med at systemet toveis og kan sende signaler I begge retninger. Det litt på hvordan boksen I aksjon. Nevnt I media. Ytterlig funksjon ITM funksjonsboks to funksjoner, blant annet healing ved healing så stiller man en riktig farge som da transformeres opp I energiplan 2 og sender ut en farge eller en energi der og ved korrekt justering kan man da korrigere visse ubalanser apparater også innebygd kommunikasjonskretser som gjør at det mulig å kommunisere med UFO innen synlig rekkevidde eller UFO og computere på andre planeter via hyperrommet. Det det siste vi skal spesielt se på. UFO innen synlig rekkevidde kommer man til en høretelefon og retter krystallen mot UFO. Så dermed prater man på vanlig måte inn I en mikrofon som innebygd I apparatet. Krystallen sender ut et lys som modellert med den stemme som prates inn I apparatet, og den delte lyset kan mottas av UFO-en. Så kan sette switchen I mottaking, og apparatet kan da motta amplitudemodulasjoner I lyset fra UFO-en, slik at den kan oppnå toveis samband. Det også mulig å koble apparatet til en computer, og dermed ta imot signaler som kommer via hyperrommet. Bruker man hyperromsinnstillingen, så det en ustabil elektronisk krets inne I apparatet som aktiveres. Denne kretsen påvirkes via ITM fra krystallen og dermed fra høyere energiplan. Se frem til kosmiske informasjonskilder, eller akkurat som søkeren på en radio, ved hjelp av denne knoppen. Når man da treffer en stasjon, ser man helt tydelig et bestemt mønster I de tallene som man får ved mottaking. Og det også mulig dermed å sende filer opp til romfolkets computer, samt å motta filer fra romfolkets computer. Apparatet har også en aura-scanningsmulighet. Hvis man setter den I hyperromsmodus, og stiller inn korrekt, så vil den kunne skanne et persons aura og sende denne til den kosmiske informasjonskilden. Denne blir da behandlet her, og lyset som kommer ut av krystallen koder da for eventuelle ubalanser som finnes I denne personen. Slik at det blir en helt automatisk healing-prosess som dermed settes I gang. Da kan man også få utskrift fra persons aura-karakteristikk på en computer. Men på kommunikasjon. I krystallen litt nøyere når den kommuniserer kan jeg prøve å finne en annen stasjon for å se hva som skjer da ja, der den ikke aktiv der den aktiv Jeg skal høre litt på lyden som oppstår.
Når krystallene skifter. Den er fra krystallen. Og en mottaker som kan ta inn variasjonen i lyset som vi da bruker. Vi brukte for å motta variasjonen som fra krystallen. Og det er bare til det er på grunn av at det er 50 hertz i det vanlige elektriske lyset i rommet, og det tar ni. Så legg hånden opp sånn. Blir det litt mindre. Til å ta opp, demonstrere aura-karakteristikk-mottaking. Nå skrur den på, den er stilt inn. Da ser vi på computeren at det kommer tekst. Nå stopper Kristian, ja, nå startet den en transmisjon. Fett nå. Nå har den ikke ordentlig kontakt med sentral. Jeg skulle få kontakt med den utenomjordiske computeren. Nå står det i healing, automat-healing og så da. Man kan lese aura-karakteristikken. Da sendingen stanset, som vi ser. Så nå, vi holder ikke hånda over heller, altså. Har også en funktion som gjør at den går med ikke på aura-karakteristikk, men på direkte kommunikation med utenomjordiske kilder. Og vi skal nå se litt nærmere på de signalene som har blitt mottatt, og se litt på hvordan de tar seg ut. Disse er altså mottatt med 115 kilobit i sekundet. Nå se på signaler som er tatt ned ved hjelp av denne hyperspace-mottageren. Dette er da et typisk signal, og her ser vi da at den fremmede computeren prøver å kode signaler ved hjelp av x'er, l'er og nuller i kombinasjoner. Og vi går da litt nedover. Som man ser så er det da ulike mønstre ved hjelp av disse tre. Det hender at det blir forskjellig koding. Men det som antagelig er meningen er at da dette skal tolkes som en et slags digitalt ord. I tre nivåer. Den har brukt tre tegn her. Vi kjører nå gjennom denne filen. Disse filene kan være helt forskjellige. Den kosmiske computeren i andre enden kombinerer derfor de 256 kombinasjoner som finnes i computeren, og så bruker da enkelt av disse tegner til å uttrykke en kode, eller et kodeord. Dette er da en typisk fil som er tatt ned ved 115 kilobit i sekundet. Fra denne boksen. Det er altså en ITM-prosess inne i boksen. Det er slik at krystallen da nedtransformerer på samme måte som andre boksen som tok imot videobilder. På at dette her er altså med sånn digitalt system. Så hvis man greier å dekode disse dataene, så kan man få svært interessant informasjon.
Her sånn ser man at det tydeligvis at det skille mellom to forskjellige filer eller to forskjellige dokumenter. Da det forekommer litt andre tegn her i filen. Her også et sånt skille. Dette er da mottatt på Lørenfallet. Meierigården på Lørenfallet under et av møtene der. Som vi ser her er det da nuller, L-er og X-er, altså det er ikke helt vilt kaos av bokstaver, men altså det er et helt typisk mønster, slik at det vil være en meget sterk indikasjon på at det er en intelligens som står bak overføringen. Nå kommer det litt andre tegnkombinasjoner her, litt X-er. Men det er altså disse tre tegnene som går igjen. Som sagt så påvirker da krystallen energiplan 2, som, og de signal på energiplan 2, de gjør slik at kretsen inn i boksen, her sånn har vi top of file står det, skal vi se. Ja, det var altså siste side på den fila. Nå skal jeg prøve en annen fil. En helt annen fil som er tatt ned fra en annen stasjon. Det vil si via en annen innstilling. Du kan også søke på boksen. Og denne søkingen den bevirker da at du kan treffe i harmoni med forskjellige informasjonskilder i hyperrommet. Det vil si du kan logge det opp mot forskjellige kosmiske computere. Og denne filen her kommer da fra en annen computer. Vi kan gå litt opp igjen og så se på et interessant mønster. Her er det et typisk skillemønster. Som vi ser så er mønstret her helt forskjellig fra det på den første filen vi så på. Jeg vil anta at denne filen her inneholder, første delen inneholder et bilde. Nå kommer vi også til et interessant parti på filen, hvor det er helt typisk. Altså kombinasjonen av disse tegnene inneholder da selve informasjonen. Jeg tror også det kan være grafisk informasjon, eventuelt lyd som ligger i filen. Som sagt, så fikk jeg da informasjon om at disse filene må dekodes med en fraktal algoritme.
for å få informasjon ordentlig ut. Men hva som da skal defineres som ener og nuller blir da et tolkningsspørsmål. Er dette null? Er det en? For eksempel, er det skille mellom? Det er da, det kan også være omvendt. Det er altså et tolkningsspørsmål, det kan også være andre tolkninger av den digitale. Det er mulig at computeren i andre enden ikke er binær, men kan ha operere med 3-4 logiske nivåer, og ikke 2, og da blir også problemene litt verre når man skal dekode informasjonen. Her sånn kan det være enten lyd eller grafikk som ligger i filen, vil jeg anta. Ja, der var vi kommet til enden på den filen. Det er den tredje filen vi skal se på, og den kommer da fra en helt annen computer. Eller kosmisk informasjonsfil, om man kan si det. Som vi ser har den her litt andre uttrykk. Den her da, uttrykk på, vi ser jo her, at her er det 4. Dette er antagelig skilletegn. Kan være mellom binære ord, altså dataord. Det kan være enere, nullere. Det kan også være at dette er enere, det er null, og det er et tredje nivå. Altså at det er tre logiske nivåer som de sender her. For en computer som har det. Her kommer en helt annen informasjon inn i meldingen. Så dette kan... Ja, det kan ha vært en tegning eller noe, og her er det da kontrollsignaler eller noe annet. Denne meldingen var ikke så stor, så det var da slutten på å se på disse filene. Men som man kunne se, så var det et typisk mønster som nok kan la seg gjøre å dekode. Det var det vi hadde for nå, ellers så vil jeg anbefale.